jo en fin overgang til alt vi snakker om nå, er jo du har noe som du sa at du har jobbet med noe som en evolusjonstilnærming til lykke og livskvalitet, og dette ja. Er, går jo egentlig direkte over på det vi egentlig snakker om også nå når jeg tenker på om. Ja. Hva er det du forsker og ser på der? Er det for eksempel også hvordan vi kan se på bittelitt mer porno og spille litt mindre, mindre dataspill, men fortsatt kunne bli mer lykkelig og den type ting? Ja, i forhold til livskvalitet så er jo det, den evolusjonstilnærmingen er jo først og fremst handler om å tenke på at lykke er ikke nødvendigvis noe vi skal maksimere, at vi skal ha mest mulig lykke. Det er faktisk ulempa med å bli for lykkelig. Så lykke, det er måten vi har lagd en ligning, en superenkel en, bare for å bringe oppmerksomhet til de to delene som livskvalitet handler om. Da sier vi at lykke pluss mening er like livskvalitet. Lykke er en belønning du opplever når du løser utfordringer for deg selv, som evolusjonsmessige utfordringer, i forhold til status, reproduksjon, lykkes på jobb, i forhold til venner. Det som skal til for at du skal lykkes som menneske i bunn og grunn, overlevelse og reproduksjon, da får du en lykkefølelse. Mm. Og den går opp, og så går den ned. Du har en sånn baseline som du holder deg på, og så får du sånne signaler om at nå gjør det bra, fortsett å gjøre det her. Og hvis den lykkefølelsen går ned, så er det et signal som forteller at nå lykkes du ikke med dine strategier, nå må du prøve å finne på noe annet, slik at du kan gjøre det bra i livet. Den meningbiten, det er en belønning som du får fra fellesskapet ditt, fra samfunnet ditt, for å leve opp til dens idealer. Det er en sånn kulturell verktøy vi har, for å få individene til å bidra til fellesskapet. Så hvis du gjør noe helteaktig, eller gjør noe altruistisk, at du føler at du er viktig for dem rundt deg, så kan du få en følelse av mening som kan være veldig intens. Sånn selvmordsbomber, sånn at det kan bli patologisk, sånn som selvmordsbomber, ja. Får en sånn intens følelse av mening at de til og med er villige til å offre sitt eget liv for det. Og på et samfunnsnivå så er det slik da, at siden denne lykkefølelsen vi har, den noe vi får ved å konkurrere med andre stort sett, at nå utkonkurrerer andre om knappe ressurser for å oppnå ting, så får man en lykkefølelse som er midlertidig. Mens hvis man jobber for andre, hvis man gjør ting som man får mening av, så er det mer en langvarig følelse som gjør at man kan øke livskvaliteten uten at det går utover andre sin livskvalitet. Faktisk, hvis du bidrar til andre, så vil deres livskvalitet også gå opp. Så er det slik at hvis du på samfunnsnivå, sånn som i Norge her, er vi flinke, det er en av grunnene til at skandinavere er så lykkelige, er at vi legger til rette for å jobbe for hverandre, gjennom frivillighet og så videre, så får vi mulighet til å få den følelsen av mening som varer mer, og som kan heve nivået til alle, i stedet for eksempel amerikansk kultur, der det handler mer om å konkurrere om lykke. Så vi ser på forskjellige elementer der. Og en av de veldig interessante utviklingene som har vært i Norge, at de siste 10-15 årene, så har de yngste i Norge gått fra å være, de yngste var alltid de lykkeligste, den lykkeligste generasjonen, og de eldste var de minst lykkelige, og nå er det snudd på hodet. Hvor vi ser at de i alderen fra 15 til 25, de er nå de minst lykkelige, og vi har prøvd å finne ut hva det som har skjedd, hvorfor er ungdommen blitt så deprimert, hva det som tynger dem. Hva er det med dette paradokset her da? Altså, vi er den lykkeligste målinger, men så er vi jo såpass medisinerte, vi går til psykologer, terapeuter, psykisk helse er litt sånn et sånt hot topic overalt, podcaster, aviser, filmer, debatter, alt mulig sånn, og så hva er det som er paradokset her? Altså, er det at vi har det så bra og så lite bekymrer oss om at vi blir syke av det? I forhold til Norge, så er jo vi på dalende kurs. Vi var jo lykkeligste i verden, og nå har vi ramlet betydelig nedover de siste årene. Og det synes å kun være fordi ungdommer blir mindre lykkelige. Det virker som om den eldste generasjonen pensjonistene, de forstår nå, det virker som om verden snur. Det er krig i verden, klimaendringer, økonomisk er det hardt, konkurransen her, eiendomspris er høy, så de begynner å få en sånn følelse av at de virkelig timer livet sitt godt. Så de har all mulig grunn til å være lykkelig, og antageligvis vil verden holde sammen de 10 årene som de har igjen å leve. Mens de som er ung ser at nå kommer det veldig med utfordringer. Og da tenker jeg at dette er relatert til flere ting. En ting er den kulturelle overgangsperioden vi er i nå. Vi er på vei ut av den gamle verden, og vi skal på vei inn i ny igjen. Og da mister vi den historien som vi trodde på. Og da det skaper, det reduserer livskvalitet veldig. Det skaper stress, usikkerhet, angst. Og det tror jeg
unge mennesker føler mye sterkere enn andre generasjoner. Så har du i tillegg det som skjer gjennom sosiale medier, at du øker den sammenligningsgruppa di, som veldig viktig for lykke. Hvis du sammenligner deg med få mennesker som sånn som deg, så vil misunnelse og sånn, det gjør at du kanskje jobber litt bedre, og kan gjøre, det er en nyttig følelse, for det får deg til å yte mer. Mens hvis du nå sammenligner deg med milliarder av mennesker, hvis du ser de mest vellykkede menneskene i verden, hvis du ser folk på din alder, på sånn 25 alder, sånn på 25 år, som kjører rundt på privatjetta og har millioner av followers på YouTube, og lever disse fantastiske livene, så blir den forventningene blir bare økt og økt. Og det er noe som gjør det vanskelig å være fornøyd med sitt eget liv, og som antageligvis driver en del ulykke blant unge i dag. Sånn at det virker som det inntrykket er at Skandinavia leverer som aldri før. Mm. Kulturen vår er like sterk. Vi har gjort det kjempebra de siste tiårene. Men så er det nå, det kommer en ideologi med denne nye teknologien, som gjør at vi alltid er tilgjengelige, som gjør at vi alltid ser hvordan andre har det, som skaper en sammenligning og en aspirasjonskultur, som har gått veldig hardt utover den små ungen. Det er liksom et underliv, for vi har sett liksom parametrene helt feil, altså fordi vi sammenligner oss med, skal vi si, helt feil størrelser, og vi ser som regel oppover hele veien. Men hvis du setter parametrene helt andre veien, da, sånn, hvor mye rikdom, trygghet, ressurser har du i forhold til resten av verden, da, så er vi vel sånn, uten å liksom komplisere for mye, så er vi jo helt klart blant alle nordmenn, nesten per definisjon, er vel innenfor liksom, skal vi si, 1% av verdens skal vi si, heldigste og mest ressursrike og leve på de tryggeste stedene i verden. Allikevel så er det så vanskelig å ta liksom den informasjonen innover seg, bare sånn, jeg har det trygt, jeg har hus, jeg har velferdssystem, og jeg har ressurser, allikevel så er jeg så ulykkelig. Altså for sånn. Ja, og det er noe med den, som et evolusjonsperspektiv kan opplyse, at du fikk ikke, det systemet her fungerer ikke slik at det skal fortelle deg hvor bra du har det. Mm. Poenget til systemet her er å motivere deg til å gjøre det bedre enn sammenligningsgruppa di. Så hvis du bor i en landsby, da, og du har x antall mennesker du sammenligner med, så skal du føle deg lykkelig når du gjør det bedre enn dem. Og det er en sunn drivkraft hvis den ikke er for sterk. Hvis du da skal sammenligne deg med de aller vakreste, rikeste og mest vellykka menneskene, så vil du ikke ha det bra, fordi du vil ikke klare å... Den misunnelsen, din sjanse for å bli en vakker, kul, populær, berømt milliardær er ikke eksisterende. Mm. Så det, vi må få til en slags kulturell endring rundt hvordan vi sammenligner oss, nå som vi har en teknologi som eksponerer oss for så mange andre mennesker. Vi må få en måte å tenke rundt det på som er forskjellig, og sånne prosesser er veldig uanterlige, de tar tid. Mm. Det er ikke noe politikere kan gjøre for å fikse det i løpet av en valgperiode. Men på sånn personlig individplan så er vel, har vi vel nok data og erfaringer nok til å kunne si at hvis du logger av alt av sosiale medier og kvitter mer eller mindre med mobiltelefonen din, så vil du få en ganske direkte god respons eller en endring i livet. Hvis du sliter med disse tingene her, da, så er det en... å komme da av disse tingene her, vil gi da et, skal vi si, et lite lykkeløft, eller i hvert fall et personlig løft på den fronten med umiddelbart, eller? Ja, anekdotisk så virker det jo sånn, at det er en, at det vil ha løst mye. Men vi har drevet gjort intervjuer, vi intervjuet unge folk, vi intervjuet gamle folk, og hører om deres forhold til sosiale medier og sånn. Mm. Og hvis du er ung i dag, det å logge deg av sosiale medier synes ikke å være et alternativ. Vi har jo hørt om noen som har gjort det, og de er ekstremt sær, og de ramler ut sosialt, og du er på en måte låst fast i disse kommunikasjonsmidlene. Ja. Og det er smertefullt for folk. De kan ikke koble av, de må være der hvis de er ute i skogen, hvis de er på hytta, de skal gjøre sånne ting som typisk er sånne lykkekilder, som er oppmerksomheten dratt til telefon. Ja. Det er liksom, det var den blandingen at for å kunne opprettholde den sosiale omgangen og nettverket ditt, så blir du også eksponert for alle de tingene du bare sånn helt av algoritmer blir eksponert for, andre mennesker, andres lykke, andres turer,
Og sånn der. Jeg har jo merket, altså jeg har jo styrt unna alt av sosiale medier på mobilen min i alle år. Mm. Så er det selvfølgelig den ene appen som da heter Instagram, som da ikke tilbyr alt i den der desktop-PC-versjonen. Mm. Sånn som med alle de andre som Facebook og TikTok, da kan jeg laste opp ting og liksom bruke det fra PC, så jeg slipper å ha det på mobilen. Men Instagram, de har jo den her ene funksjonen, så jeg må ha tilgang til for å kunne liksom promotere ordentlig. Ja. Da kommer også eksponeringen av alt av fotball, trening, andres ferieturer, alt mulig, bare sånn, og du blir sugd inn i på en måte sånne her hamsterhjul, scrollerunder og alt mulig sånt, samtidig som du vil ha tilgang på inbox og kunne skrive meldinger, så det er sånn, det er jo en perfekt avhengighetsmaskin, sånn at du vil jo, jeg tror mange optimalt vil vite hva deres nærmeste venner driver med, og ha tilgang til liksom, meldingsfunksjonene, men that's it, men det får du ikke stort sett av noen av disse sosiale mediene da. Nei, jeg bruker dem veldig lite selv også, og der er det ikke noen løsninger. Vi har fått den teknologien også mer slik den er, og den kommer til å være sånn i noen år til, og vi må bare lide oss gjennom det. Så kan jo individer selvsagt ta sine grep for å forbedre sin livskvalitet, men at vi skal få til noe på et større nivå hvor folk slutter med det, eller vi får til å vri om disse appene til å bli sunnere, det har jeg ikke troa på kort sikt. Teknologien er slik den er, og det er det vi må lide oss gjennom. Men hva videre har du